Elevene ved Louiselund skole gjør siste innspurt til konkurransen nå på lørdag. Jo, vi skal bygge en robot, og den skal kjøre rundt. Hvis du ser her, han skal kjøre rundt, og så vi prøver å ha en bro nå, ikke sant? Vi skal ha en bro her, så skal han kjøre bort til den der svarte gule der, og så skal han kjøre bort der og ta og utløse broa, og så kjører han over, og så skal han ta disse grønne her. Og dette har dere programmert på dataen? Ja. Er det vanskelig? Ja, noen ganger så er det litt vanskelig. Vi har prøvd mange forsøk. Og så har vi klart det mange ganger, så ja. Og Nils håper på seier. Jeg vet ikke. Men jeg har jo en liten tro at vi kommer til Skandinavia, men vi får se.